God morgen! Nå er jeg og mamma klar til å spise frokost. Hallo, god morgen! Vi har stekt egg og stekt poteter som var igjen fra middagen i går, og vi sitter og ser på sånn Antique Roadshow, eller hva det heter for noe, som gjør at jeg skulle ønske vi hadde noe mer sånn stash. Fordi at det var nettopp noen som fikk beskjed om at du kunne få mellom 200 og 300 000 for to keramikkvaser, liksom. Ja, fra Kina. Altså, hallo. Og folk klager når lampene våre er fra Kina. I think not! Jeg har nettopp filmet en sånn innkjøpsvideoting med klistermerker som vi skal ha til den nye planeren våres. Dere ser kamera står stilt opp på benken fortsatt. Jeg tenkte jeg skulle prøve å få redigert videoen som skal ut i morgen før vi skal dra. Som dere ser, mamma har reist hjem, men madrassen ligger her fortsatt. Jeg skal ha den oppå senga mi, for jeg har den der, for vi har ikke noe annet sted å ha den. Så jeg har den der når ikke vi bruker den. Men jeg må få... Jeg gidder ikke å gjøre det nå, for å være ærlig, for jeg skal skifte på senga mi samtidig. Og det har man ikke energi til i dag. I hvert fall ikke akkurat nå. Jeg må snart gå i dusjen nå, for vi skal jo bort, vi skal inn til Oslo og treffe pappa i kveld, så jeg må gjøre noe med det liksom, håret her, for at, ja, dere ser jo hvorfor jeg må gjøre det. Jeg har også litt lyst til å sminke meg litt i dag, selv om det ser ut som jeg har litt mer mascara igjen fra julaften, for å være ærlig. Jeg føler det at jeg aldri får all mascaraen, ja, altså. Jeg skjønner ikke hva det er jeg driver med. Men jeg ser også litt trøtt ut, sier jeg, men... Det er ikke trøtthet, det er mer sånn daffhet, fordi at man liksom nå ikke har gjort noe særlig på mange dager. Både vloggen og videoen for i dag er lagt ut. Det er hva vi fikk til jul. Den ble 19 minutter, for vi har vært veldig, veldig heldige i år og fått en hel haug med gaver. Morgen, morgen, folkens. Jeg har ikke vært i vloggen nå på en stund. Mest fordi i går så var vi i familieselskap med familien til Petter, så vi ville ikke ta opp kamera og filme der, for det blir litt merkelig. Men det var veldig hyggelig, de tok meg veldig godt imot. Jeg hadde jo møtt foreldre og søstre hennes før, men det var litt tanter og onkler som var der, og fettere og sånne ting som ikke jeg hadde treffet før. Så det var veldig, veldig hyggelig. I dag så må jeg fortelle det. Fordi jeg er jo så veldig glad i pasta carbonara, ja, som Petter lager. Så i dag tidlig så fikk jeg servert frokost på senga, og da hadde han lagd pasta carbonara til meg. Så han er jo så søtt. Men vi har vært en tur i Oslo hos pappa, hatt med vårs farmor til Oslo i dag. Det er første gangen hun ser... nye leiligheten til pappa. Så jeg har vært der og spist middag. Veldig hyggelig. Veldig god mat. Det var koselig at farmor kunne være med. Det synes jeg. Så nå sitter jeg og ser på litt YouTube-videoer. Jeg har jo ikke sett... Jeg tror ikke jeg har sett den eneste YouTube-video hele jula. Så jeg hadde jo en del vlogmas-videoer og andre videoer å se på igjen. Så da har jeg sittet... Hva har gjort det? I morgen skal jeg og Pia og mamma til Sverige, for vi tenkte vi skulle utnytte romjulssalget litt. Men altså, planen var at vi skulle dra til Nordby, men så tenkte vi, hva må få litt annerledes? Vi har vært på Nordby så mye, så vi drar til Trøkfors i stedet. Trøkfors heter det kanskje, ikke Trøkfors. Trøkfors. I don't know. Men vi drar dit i hvert fall. Så vi skal dra dit rett. Etter at mamma er ferdig på jobb klokka 11. Så det blir veldig morsomt. Jeg vet jo at dere har mest sannsynlig lyst til å se en romjulssalg-haul, så da kommer det også. Jeg og Pia hadde filmet sammen med mamma, så filmet vi en unboxing-video I Love With Food for den måneden her. Den har vi klart å slette. Ja, det kan jeg jo egentlig gjøre. Det er også en god idé. Vi har den oppe her. Altså, vi kunne sikkert ha filmet den på nytt. Det hadde jo ikke vært noe problem med. Men, vi fant ut at... Altså, vi liker ikke å filme sånne type videoer på nytt, fordi da er liksom første reaksjonen borte. Men jeg kan jo vise dere her hva vi fikk. Vi fikk
Bark Thins, mørk sjokolade, mandler og sjøsalt. De her var ganske gode. Men jeg er ikke noe særlig glad i mørk sjokolade, men mamma synes de var veldig gode. Så fikk vi Lucy's Ginger Snaps. De har vi ikke smakt på, men de ser gode ut. Så fikk vi Fruit Snack fra Horizon. Det er sånn vingummi-type ting. Ser godt ut, så vi regner med at det er det. Så fikk vi en Limited Edition Premium Milk Chocolate i Peppermint. Og det ser ut som er sånn polka-grismak. Unnskyld, jeg er så tøtt. Så den blir veldig spennende å smake. Så var det en Off the Cob chips. Det her er som tortilla chips. Og vi smakte, for vi fikk to poser av den her, og vi smakte på den mens vi åpnet videoen, og den smakte faktisk veldig godt. Nei, mens vi åpnet boksen. I videoen, heter det. De smakte som tortilla chips, og med en salsa eller en guacamole, så hadde det vært kjempegodt. Så veggie pasta chips. Og det har vi enda ikke skjønt helt hva er. Så det blir spennende å åpne. Kanskje vi tar med noen sånn snacks av det her i bilen i morgen. Så jeg har lært av Peter at bilsnacks er alltid bra. Så har vi fått to av de her. De her er oven-baked corn crackers. Så det er bare chips. Så med litt smørost eller blåmuggost eller noe sånt, så er det sikkert kjempegodt. Så fikk vi to sånne små Luna-barer. Og Luna-bar, det har jeg hørt om flere ganger. Men det her er da med mørk sjokolade og hasselnøtt. Her ser dere forresten den der, hvordan den der Bark Thins-tingen så ut. Og så spiste mamma også en sånn nibnam mørk sjokolade-ting. Og vi fikk en Go-Go Squeeze yoghurt i banansmak. Vi fikk også en, hvor har vi gjort av den, tro? Har vi satt den inn her? For det følte med en sånn mac and cheese-ting. Skal vi se igjen. Hvor kan vi ha lagt den nå, Fia? Jeg tror jeg la den inn i skapet. Jeg tror det er den som ligger bak her. Den her følte også med. Det er også Horizon. Og det er da økologisk cheddar mac and cheese, og dere vet jo hvor glad jeg er til å gjøre mac and cheese, så det blir veldig bra å smake på den en eller annen gang. Så ja, det var da altså månedens Love It Food-eske. Så kjekt å slette ting før vi har fått redigert og brukt det. Whoopsie! Ja, det er uansett, det er sånn som skjer. Men som sagt, jeg og Pia liker å liksom vise dere den ordentlige reaksjonen når vi filmer de videoene, så vi føler ikke at vi har lyst til å filme den en gang til. Så da tar vi det med her. Jeg hadde også lyst til å vise ordentlig fram noe annet. Planneren jeg og Pia skal bruke neste år er jo Happy Planner. Og Tonje på Paper Polar Bears, Pia kontaktet henne og spurte om hun kunne lage et sånt Harry Potter kit til meg til å bruke den planneren. Som vi selvfølgelig skal filme Plan With Me med. Jeg skal. Fordi hun solgte det kittet her på Etsy-shoppen sin. Men hun spesiallagde det da, sånn at jeg skulle få det til Happy Planneren. Så jeg hadde lyst til å vise dere ordentlig hvordan det så ut. Så det her er da fullboksene. Så har vi litt sånn washi strips og TV-planlegging. Som jeg mest sannsynlig kommer til å bruke til videoer. Så har vi litt halvbokser, weekend banner og litt sånn dekorasjon. Så har vi en sånn sidebar klistermerke. Og today to do little things og litt forskjellige headere. Her har vi mat og workout stickers klistermerker. Tjukk washi strips til bånden av planneren. Masse sånne ikon-klistermerker. Og så har vi sjekklistene til under de forskjellige listehedderne. Og jeg bare synes det settet her er så utrolig fint. Jeg ble skikkelig skjemt bort av Tonje og Pia som klarte å fikse det til meg. Det synes jeg var så fint.
Men nå må jeg fortsette å se på YouTube-videoer, så jeg får liksom gått gjennom alt jeg skal. Eller, gått gjennom. Så jeg får sett på alt jeg skal, heter det. Jeg hadde gjort meg klar til å filme en sånn first impression av den der make-up-eraser-tingen som jeg fikk av Guro til jul. Men så sto det på pakka at det var veldig viktig at den vaskes før første bruk. Så får jeg vel gjøre det. I dag så leste jeg ferdig selfie-boka. Og jeg har tatt bilder sånn, for jeg skal legge ut på Instagram i morgen. Men jeg må si det at det her var den mest interessante boka jeg har lest på lenge. Jeg kommer nok til å enten lage en video eller skrive et blogginnlegg om den boka her. Fordi at det fortjener den virkelig. Pluss at jeg må jo si det at dette er en veldig kjekk mann som har skrevet den boka her. Men ikke at det spiller noen rolle, men jeg ville bare nevne det. Men jeg har lyst på sånn deksel som det her. Det er sånn deksel med lys, som gjør at du kan ta en selfie selv om det er mørkt. Hvor genialt var ikke det? Det er sikkert sånn som koster masse penger. Men jeg ønsker meg det for det. Men nå skal jeg i hvert fall få fjernet sminka mi på den kjedelige, vanlige måten da. Og så får jeg heller vaske den kluten i morgen, og så filme first impression på den en annen dag. Jeg skal jo helt klart sminke meg en annen gang også. Nå sitter Guro klar til å redigere vloggen, så da bare avslutter vi. Vi håper dere har hatt en fin dag, og at dere får en fin dag i morgen. Nå setter jo hverdagen inn igjen, i hvert fall for en liten periode, så er det sikkert flere av dere som skal på jobb. Jeg skal ikke på jobb i morgen, men jeg skal jobbe onsdag, torsdag, fredag og lørdag. Så det blir nok av jobbing, for å si det sånn. Men vi snakkes i morgen, og vi. Da skal vi til Sverige sammen med mamma og shoppe litt. Jeg må finne ut hvor jeg la det kortet mitt. Men anyway, vi snakkes. Natta.